Jag är långt bort över. Du har långa majar. Det är inte så jag tänkte. Det är inte så jag menar. Vad får man med det här? Det är så fort.
C'est le mot en soi. C'est le mot en soi. Et Gustav Slack qui s'abrite là. Je vais voir aller offensif. Voir aller offensif. Hopp på låset, Stian!
Thank you.
Pass på imellom, Sev! Her i Sagi! Spilleball! Vi har overtalt spilleball! Kim Renna! Sagi! Spill! Spill! Få oss å gå! Det bra, gutta! Det gjør det med dommer. Ali, stå på kanten her da. Hei, stå! Stå! Hei, her var det godt barn. Hei! Kom igjen! Opp! Hva går på han? Gå på han der oppe! Gå på han der, Adam. Hva går på han? Han må gå alene. Go! Thank you.
Gut, gut, gut. Okay.
Er vi klare? Bare legger det her. Ja, men jeg må bevege meg. Ærlig, Ali! Jeg prøver ikke å stå i veien, men jeg må bevege meg. Jeg prøver å stå i ro. Ikke gå på meg. Jeg beveger meg på siden. Nei, du skal stå ved siden av benken ifølge reglene. Det er han som kommer på siden av de her. Ja, han som kommer på din siden. Hvis han går, har han, hvis han går, skulle de beskjed. Hei, strekk! Strekk! Elio, strekk! Få med utkamp. Thank you.
Seriøst, ok? Hei, hei. Nå er det bra. Hei, ta låsa! Ta låsa! Nei, Dennis, kom her! Hei, hei! Kom da!
Gjem Ali, gjem Ali. Bra Ali. Jobbar, neste. Gå, gå, gå! Yeah.
Hør vann! Vannet litt på venstre, Dennis! Pass venstre! Victor, ut på hånd! Ut på hånd! Er det vann? Skri vann, vann! Vann, vann! Hvem var det som skåret? Nummer 6? Thank you.
Det är sånt där lite.